sería en Fir. Pero no pensé a poco. Fir, Fir. Oh no, no te. A ver, el mundo. Vigoroso, Aaron. ¡Uy! ¡Epic Skull! ¡Epic Skull! Ok. Pero como tú vas. Ya vi que te va a morar. ¡Me compré el vídeo de tú! ¡A ver, bien! ¡Un poco más! ¡Ah, eso me cago! ¡Tú matas! Ahora voy a poner. También sí. ¿Qué pasa? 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 ¿Qué Agora ele. Vamos tomar de furca. Não era bem. Deixa eu me ligar. Cale. Ligue o domínio, deixa eu ler o domínio. Tog du det lille huset? Hvorfor tok du ikke det lille huset? Nei, jeg tok heller det. Jeg tar det, jeg tar det lille huset. Åh, det kjenner et barn! Åh, kan jeg få en etikke? Nei, for jeg fikk ikke det til noe. Ja, men du fikk jo en etikke også, da. Nei, for det. Ja, da. Hvor så du til at jeg fikk en epik skar, siden det var det epik av såklart. Nei, det var med skoplutte. Det var epik god sko. Ja. Jeg står jo på skar, men det var det ikke. Ok, nå skal vi ta de folkene her. Men det siste her, da. Hvor er de folkene her, da? Ok. Ja, du vet at jeg har egentlig ikke én epik skar i gang. Der. Kjære, Filip! Filip! Jeg ser, jeg så han! Ja. Han gikk i bak! Han kommer dit! Kjære, du tok siste shoten på ham! Lille bæsj! Du tok siste shoten på! Mhm. Det var mitt kill! Det ligger medkit i huset. Det ligger medkit i huset. Åh. Du vet om du har fått siste shoten mange ganger nå, du. Jeg vet. Har du impulsgrenade, eller? Jeg har minekill til deg. Ok. Og grønn tenk. Jeg bruker tenk og tenk til sånn hjemme. Ikke få til deg. Litt ut. Eller. Åh, oh, min. Mm. Jeg tok ingenting. Åh, min sys. Jeg kommer til kjent, da. Nei, Mathias. Har du vært i bilbilkjøpet? Nei. Jeg ikke er det. Jeg skal gå dit nå, jeg. Vi kjøpte ikke, da, du. 57. 57? Ja. Jeg er 8. Seriøst? Ja. Se om du finner noen... Du har litt blå pack. Jeg får sitte her.
Learn fast. Det er ikke lov til å ha. Nei. Jeg går opp her. Det er ikke lov til å ha. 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 Og du tok den her, ja. Ikke ta min siden. Jeg skal snakke min siden. Her, det ligger i shotgun-skuddet. Hvorfor tok du min annen? Jeg tok ikke den. Har du? Jeg har pistol. Der. Ja, jeg har sånn. Jeg vet ikke om det er epik. Vi ser. Du kan se hva som står der. Ja, så. Å, der, Philip! Nø! Ja, vi skal få. Jeg ser ut, og den er alt for folk. Jeg er ikke en slem person. Vi sjokker ikke da du har. 65. Da kan du gi meg mer, jeg har bare 18. Nå ja, du kan få, du. Rone litt da. Jeg vil ikke. Oi, jeg vil sjokke. Det er jo Mathias, gi meg da. Du kan få litt. Jeg vil ha sjokkeskudd. Ja. Hvem gjør du nå? 30. Hæ? 38. Ok, ok. Herlig. Og du har? 42. Nå, jeg har 38 på pumpen og 41 på eksportkjøren. Ok. Det er mer enn nok, da. Jeg tar det siste av øverst. Fordi du må gå inn. Nei, jeg prøver. Jeg skal det siste øverst. Ja, ja. Jeg går ikke dit, jeg. Ja, du går ikke dit. Jeg tar huset. Gå for den skitta her oppe, ja. Oi, hva er det? Hva er det? Jeg finner ikke at du gir meg ikke. Jeg har lunchpad, jeg. Du har lunchpad? Sånn. Jeg tok det siste her opp, ja. Har du mini, eller? Ja, 100. Eller, hva sa du? Jeg vet. Mini har du. 100. Det er noen i... Det er noen der nede. Hvorfor er det sånn? Jeg ser det. Ikke skyt. Du går ned. Ja. Jeg tror han bare er en. Han er bare 3, er det ikke da? Han er ikke bare 3. Hvor bra er det? Han er bak høtten. Hva er det? Har du noe healing, eller? Det ligger bare bak der, da. Hvor da? Jeg tok det. Hold mitt, da. Oh my god. Jeg prøvde på noe episk. Vi går ikke inn i tilted. Gå og hent bandasjene dine. Ta de bandasjene igjen. Det er folk her! Folk! Det finnes jeg fyrer. Det er folk som prøver deg. Det står Philip der. Kom, kom Philip, kom. Jeg mokka, herregud. Mokka den? Oi, easy kill. Det var det Reaper. Det går bare ikke langt. Nei. Det kommer det til. På meg! Han gikk ned, kom!
til oss! Så er han. Nei, jeg tok han, Anders! Nei, jeg tok han! Nei, ja, hvorfor har jeg to killa? Ja, men jeg tok han her. Ja. Oi. Jeg vil ikke bare gjøre shotgun, for jeg fikk Olivia. Kom, Philip, vi går opp på taket. Det fordi det fortsetter. Nå skal vi ikke få noe. Så klart jeg får det. Og der. Da hoppa inn her. Å, der fra! Det er der oppe, ja. Du, Mathias, se der oppe! 900... Vi må se, vi må komme filmen på bilen. Ja, men det er en svær base langt unna. Så det er dem som prøvde å snipe oss. Nå lakker det sikkert, du har sett. Eller var du? Ja, jeg fikk Epic Scar. Nei, jeg har blå AR. Det er Epic Scar, Epic... blå... Har du... Snakker du min kjell? Ja. Det er bra, men jeg hadde ikke plass. Philip, har du rocket ammo? Ja. Jeg trenger. Åh, min skyld. Du har 10, har du ikke da? Nei, jeg har 6. Ja. Plukk dem opp da! Sånn. Herregud da. Nå er jeg 9, min skyld. Jeg tok den Reaper. Det er mange som synes det er spesielt å ta den Reaper. Ja. Vi må bygge base. Og på toppen her. Ja. Jeg bygger oppå her. Skal vi bygge her? Nei. Jo, vi bygger her. Skal vi det? Ja. Oppå her? Nei. Ikke lenger utover sirkelen. Lenger inn her. Akkurat her. Jeg vil ikke si noe her. Ja. Jeg vil grave ut det. Vi bygger ikke høyere opp da. Å, jeg glemte å ta sniperen. Jeg har sniper, jeg. Ja. Jeg tok heller sånn... Jeg må høre ikke til det. Nei, jeg må skjønne! Samme igjen. Jeg bare hører litt av deg. Du får sett litt. Ølig det, ja. Dias, kommer du da opp igjen, eller? Nå er det litt av. Nei, jeg har to. Alle, begge er veldig lowe da, men... Jeg glitcher det hele tiden! Pigg, dama! Pigg! Nokka, nokka, nokka! Dam! Tok begge. Ja, tok begge, ja. Det er min big shot. Ja, du skal, hadde du ikke den skar? Jeg hadde ikke skar. Du ligger jo ned også der. Ja, men jeg stopper den. Nå skal jeg vinne. Nå så vidt at jeg ikke lukket den, altså. Du lukket den før. Jeg tok begge, jeg. Har du ikke lukket? Men du lukket av den før meg. Ditt før meg. Kom! Det er 6 over igjen! Nå skal vi vinne igjen. Åh, det er folk, folk! Jeg er en av veiene. Philip! Folk, ser du trappa hans? Kom,
Hit han. Kom, Philip. Vi må bygge base inn i stikeren. Jeg sitter, det sitter to folk her. Kom opp her. Og du to, to to. Ok, ok. Bygg base. Det var skar. Bygg base. Mitt lut. Og du var loppen. Hvor skar? Nei, bygg base. Jeg gjør det. Jeg driter i skaren her. Nå er det lårdsoppe, det er bare litt. Nei. Bygg snipe med noe. Åh, fy faen. Og det er masse her base. Han ene oppe i basen, han andre har gikk ut. Det er folk bak. Det er flere folk igjen. Det er ikke bare de igjen. Nei, begge oppe i basen. Han prøver på noscope om hjul. Jeg kan ikke se bak uten at jeg kan se noe. Jeg vet ikke om jeg kan snakke meg. Hvor er de andre folkene da? Jeg vet ikke. Kanskje de har gjemt i verdenskjent for å fikk ut. De piker veldig jo. Nå må vi inn i sikken, sikkert. Ja, jeg venter til sikken. Nei, hit han! Ja, jeg så det. Dem er i sirkelen! Skal vi ta lårspad opp til de, eller? Vent litt da, vi må hitte dem. De andre folk er kanskje den lille hytta. Denne videoen på YouTube, ass. Skal jeg gjøre det, eller? Nei.